Jeg skulle tro vi har mye å være stolte av her ute. Fra gammelt av har vi vært vane med å klare oss med lite. Men se på oss nå. Vi er kommunen som vokser mest her i vest. Vi skaper stadig nye næringer av ressursene havet gir oss. Å, nydelig. Unger og de som vokser til skal trives. Vi har en kystby som lever. Vi driver det grønne skiftet framover. Med en innovativ energipark skal vi bidra til å fange og lagre karbon. Og snart kommer den nye brua. En skulle tro vi hadde mye å være stolt av. For vi vet at framskritt ikke kommer av seg selv. Noen må ha en idé. Noen må sette ideen ut i livet. Noen må satse før andre våger. Noen må gå framføre. Vi er noen. En skulle tro vi hadde mye å være stolt av. Men vi skryter ikke. Vi bare jobber på.